som hun skal levere til på en veldig viktig næring i landsdelen. Nå skal vi høre hva Støre vil si kort her. Ja. Hei, hei. Hei. Takk for sist. Vi har møttes før, men det er lenge siden. Så hyggelig. Vi har lyst til å gi deg en gratulasjonsblomst. Tusen takk. Vi er tre brukerorganisasjoner på rusfeltet som ønsker stans av rasering av behandlingsapparatet. Vi vil gjerne snakke om kriminalisering en annen gang også, men nå er du helseminister. Det er Rio, det er Alarm og Foreningen for human narkotikapolitikk. Og så ønsker vi deg masse lykke til i jobben. Og håper vi snakker snart. Jeg snakker erfaring, og jeg sier med gode folk å snakke med. Og jeg inviterer til møte og kaffe veldig snart. Så får vi følge opp. Tusen hjertelig takk. Det gleder vi oss til. Gratulerer, og så hoppas vi i Rio at du gjør samme sak som Støre gjorde når han ble helseminister. Og redda faktisk rusfeltet. Takk. Veldig viktig. Okay. Takk, takk skal dere ha. God helg. God helg. Ha det godt. God natt, Støre. Jeg er på bildet. Ja, da blir jo helseministeren allerede omfavnet av rusorganisasjonenes representant, Arild Knudsen, som jo er en av de debattene som, helsedebattene som har vært mest kontroversielle de siste årene. Og nå, Lars, så går de tilbake inn igjen. Og hvor?